Jeg heter Ellen Klausine Bongo. Og min mor heter Gunda. Hun kom fra Nordreisa, og så kom hun til Nergården og heika sine og jobbet der i butikken og inne. Og min far, han kom fra Hemmogedde, men han ble oppvoksen hos Mikael sine, da ute i Nergården. Jeg har pappa vokste hos Mikael sine for at mora døde så tidlig, og det var mange brødre og søstre som bodde i Hemmogedde. Og bestefar, vet du, han klarte ikke å ha alle barna hjemme, så han måtte sette ut til andre også. Og pappa han havnet til Mikael sine på Nergården, og der han vokste opp. Og min mor, hun var fra Nordreisa, så i den tiden, vet du, de kom jo flere hit og jobbet i Kautokeino. Og mamma var en av dem, og hun jobbet hos heika sine i butikken og også på kjøkkenet også. Og så de to, de fant jo hverandre der. Det var den butikken som var ikke så langt unna Nergården, i det området der. Ja, det var jo... Det var både butikk og bakeri og... Ja, det var den andre bygget, den lange. Ja. Det var det, synes jeg, derifra hit og ned. Så det var flere bygg? Ja, det var det bakeri og mye annet. Ja. Det var en sånn plakke på en måte. Ja. Og der jobbet mor din. Hun må vel ha kommet hit før krigen? Ja da, hun kom før krigen. For da, mamma og pappa, de ble jo gift, og så bygde vi hus i Stalojauri. Og der bodde det i krigstida, så da flyttet vi jo, jeg er ikke sikker på hvor vi for, men vi for jo ganske langt under krigen og bodde. Det var gjerne under evakueringen? Ja, det var under evakueringen, ja. Men hvor lenge vi bodde der, det vet jeg ikke, for jeg var jo stakkars så liten da. Du var bare en liten jentunge da? Ja, ja. Og så bodde vi her ved Stalojauri til vi var ferdig, gikk på skolen, og vi som bodde langt unna, vi måtte bo på internatet og gå på skole der. Men det var jo veldig greit å bo på internatet. Så jeg bodde på internat helt til jeg begynte på Framhaldsskolen. Og de som begynte på Framhaldsskolen, de måtte selv finne overnatting, hvor de kunne bo. Hvor det internatet var? Der hvor den står nå. Ved museet? Ja. Ja. Det er de der. Ja. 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 Husker du mye fra internatlivet? Jo, internatlivet, det synes jeg var alt i orden, for jeg synes det var veldig greit å bo på internatet, men det var noen som ikke likte. Men jeg hadde ingen problem. Det eneste, vet du, vi måtte vaske koppene. Ja, og ja, de største jentene måtte hjelpes på kjøkkenet og vaske kopper, og det synes jeg var greit det. Men så var det en ting, vet du, vi måtte ta en skje med tran hver morgen når vi skulle spise frokost. Alle sammen måtte ta. For da er det den som jobber der som kom og delte tran. Og så var det senere, så ble det liksom om det noen av vi som bodde der kunne hjelpe å gi tran til de andre. Og da var vi jo noen veldig klare å si ja, for da tok man ikke selv tran. Slepte å ta tran selv. Ja, så det gikk jo veldig bra. Og vi vasket koppene på kjøkkeninternatet, elevene, og ettermiddagskoppene også sånn. Men det var jo greit det også. Husmora, hun heter Gunhild? Hun heter Gunhild Olsen, var fra Arrones i Alta. Hvordan var hun? Det er noen som sier at hun var streng. Ja, det var kanskje at hun måtte være streng av og til. Nei da, men jeg synes ikke hun var streng, for jeg var en så snill pike. Ja. Og så var det en av de elever som bodde hos Gunhild, som ble mer eller mindre oppvoksen hos Gunhild.
Til han ble voksen gutt. Nei, og skolen synes jeg var greit å gå på skole, men vi var ikke så gode med norsk. For hjemme pratet de bare samiske. Så mamma, vet du, hun lærte også samisk når hun bodde i Kautokeino, så hun pratet også bare samisk. Men når hun var, så måtte hun prate norsk. Så hva husker du om lærere? Var det norsktalende lærere, eller var det onkel, var han lærer? Min onkel Anders, han var ikke min lærer. Ja, Alfred Larsen var min lærer, og han var jo veldig grei. Og så et år eller noe sånt, så hadde vi hun Inge Seierstad. For hun var kommet allerede til Kautokeino, og enda jo i Kautokeino. Hun kom i 53. Ja, tenk på det. Og da var du skoleelev? Ja, og skolte, jeg tror det var 4. klassen da. På 4. klasse, det var jo, skal vi se hvordan det var, det går jo bortover liksom da. Og 4. klasse akkurat i sånn der... Hvor dere hadde skolen, klasserom? Eller hvor var skolen da? Nei, skolen var jo at med internatet. Det er jo den vedhuset som imellom. Ja. Og badstua. Det er et hus som brukte som badstue. Og det som er imellom skolegården og internatet. Ja. Og så var det jo badstua også. Det var et bygg at med internatet, og det var det badstua også. Den som ville ta badstua. Og så var en friminutt, så var jeg og skulle leke gjemsel. Og jeg sprang jo rundt den der badstua. Og så datt jeg. Og så skar jeg meg. Nesten strøkket av handa, venstre handa. Ja. Og jeg måtte jo til legen da. Det blødde jo. Og legen tok den der filla som hang der, og slo på såret og bandasjerte. Så det gikk jo bra. Men den ser jeg fremdeles i dag, det såret. Hvordan var det mye lus på skolen? Det eksisterte, ja. Det gjorde det, ja. Så det måtte jo prøve å lete hvor det er lus. Husker du hvordan avlusinga foregikk? Nei, det husker jeg ikke. Hvordan det gikk, vet du, vi var jo så unge alle. Nei, det er jo noen som hadde lus, dessverre. Eller ja, det måtte jo passes veldig så ikke bli smittet, og det er jo veldig... Den hopper langt. Den hopper langt, og den gjør ikke forskjell. Nei. Men så gikk det en stund, og du skulle begynne da på Framhaldsskolen, eller vel det som er ungdomsskolen i dag? Ja, da jeg var ferdig med folkeskolen, så begynte jeg på Framhaldsskolen. Og da de som begynte på Framhaldsskolen, de kunne ikke bo mer på internatet. Og de måtte finne da i bygda hvor de kunne bo. Men så var jeg så heldig. Vi bodde jo før det ute i Stallajari, og så vi bygde, i Kautokeino bygda hus. Og det huset er jo da det første huset her i Hergdjeva. Det var før det ble boligfelt. Ja, det var lenge før. Vi var alene her i Hergdjeva. Og jeg var så heldig med det at da fikk jeg bo hjemme og gå på Framhaldsskolen. Ja. Og i dag er det da Kai som bor i huset? Ja, i dag er det Kai Roge som bor i det huset, og Nitt som bor i det huset, ja. Og jeg bor ved siden av. Huset ved siden av. Ja. Men så ble det jo da, etter Framhaldsskolen, hva gjorde du da? Ja, etter Framhaldsskolen så begynte jeg å jobbe. Og jeg jobbet jo en stund på en hotell her i Kautokeino. Og så jobbet jeg på kaféer, husmorsstua-kafé, ganske mye. Men du tok også en liten utdanning? Ja, og imellom de der så reiste jeg til Alta og gikk på husmorskole. Hvor gammel var du da, cirka? Da var jeg i 18-årsalderen. Ok. Ja.
Men du sier du jobba før det, etter framhaldsskolen. Hvor var det du jobba? På hvilken kafé? Nei, det var husmorstua kafé jeg jobbet. Det var jo oppe i andre etasjen. Og det var kaféen var der? Ja, kaféen var der. Og så det er det jeg husker så godt. En gang så var det heimevernet i Kautokeino. Kom til der, det jo kommer vel sikkert nå også. Og det var jo mye fremmede soldater her. Og så kommer en på kaféen til meg. Og det var Isak Turi som kom på kaffe. Så sier han Isak at vet du hva, du får ikke lov å gå alene her fra kaféen og hjem. Han skal ta og følge meg helt hjem. For det var jo gjennom skogen også jeg måtte gå hit for fotballbane, vet du. Og jeg jobbet på husmorstua kafé. Nei da, han følte meg helt til trappa, så gikk han hjem selv. Og han så enda at jeg tok i døra, at døra var åpen, at jeg kom meg inn. Så han har vært en gentleman? Han, ja. Ja, det må jeg så si, ja. Og det der jeg glemmer aldri. Hvis vi tenker litt på husmorstua, hvem som jobber der? Du jobber nok ikke alene? Ja, men det var vakten, vet du, vi gikk alene. Ja. Ja, sånn som kveldsvakt eller på dagen. Husmorstua, det var jo husmorlaget vel som drev husmorstua kafé, og da var det vel Anna Larsen som var leder. Det var Anna Larsen, ja. Ja. Mor din jobber hun der? Jo da, hun jobbet også på husmorstua kafé. Og det var Gunda Bongo? Ja. Det var... Og hun kom fra Nordreisa. Ja. Brukte det veldig mye kunder og sånt? Husker du hvordan det var? Ja, det bruker å være bra med kunder. Det. Og særlig helgene, ungdommer og ja. Og for og så ble det jo den der husmorstua kafé, nei, Moniks kafé på den der arbeidsbrakka som arbeidere hadde lang arbeidstrappa. Så der Monix og Monica åpnet kafé, og da var jeg også veldig berømt. Og da begynte det å komme mye folk fra Finland også, og på kafé. Nei, for den kom jo fra Finland, unge folk. Så de kom fra Finland og bare spise middag eller møte andre og treffe? Det er jo å møte andre og ha det trivelig. Jeg og Monica, vi var en gang på bærtur. Da var vi til Stalløyjauri. Og så nå begynner jeg å gå ned fra Jabersjokka der, prøva. Og så der er en bakke der, sånn, den litt langt, sånn der, sånn folk hører erbarn, ikke? Som skrik, barn som skriker der. Det er mange som har hørt det. Men vi hørte ikke, og så begynte vi å prate om det når vi kom ned til hytta der ved Stalløyjauri og Monica. Og vi pratet om det der baltene seg. Ja. Og vet du, vi ble selv så redde, vi torde ikke gå, skulle man ut en snart tur, vi måtte gå begge to. Torde ikke gå alene ute, for det var mørkt ute. Men ellers hadde vi en kjempekoselig tur, lukket tyttebær oppe i bakkene. Så dere var gode venninner? Ja da, det var jo det. Gode venner med Monica. Det her Moniks kafé, den brakka som den var i, hva var det? Kan du beskrive litt nærmere hva det var for noe? Det var arbeidsbrakka. Men nå husker jeg ikke sikkert om det var Kivijärvi som eide den. For det var jo oppdelt, det var jo rommer til arbeidere på begge sider av korridor. Og Kivijärvi jobbet jo veldig mye her oppe i den tida med bygging. Med gjenreisinga? Ja. Og i ene enden, var det sånn? Der startet Monica kafé? Ja. Det var helt det innerste inne der. Så det var 2 kaféer med den ene. Og der samlet ungdommen seg? Ja. Jo, klart det. Det var ikke andre plasser. Det var noe trivelig. Og det var jo klasserommet også der nede. 2 klasserommer de brukte på skolen. På husmorstua? Ja. Det 2 rommer, de er jo veldig fremdeles i rommet.
Stemmer. Ja, det var klasserommet. Og det var de høyeste klassene der som hadde skole der. Men det var jo bare et tak, det, ikke fra starten av, var det ikke. Men når det ble ledige der. Jeg husker jo jeg også hun, Inger Marie var det, på andre siden av veien, av sine. Når vi hadde langfriminut, så sprang vi over veien til bestemora hennes, for hun ble oppvoksen hos bestemor, det første huset der. De sprang vi bestandig når det var langfriminut. Også hun, Inger Marie. Inger Marie lærte meg jo etter de to navnene. Hovedveien, den var jo bra, og bilene kjørte jo. Nei, da vi over veien også til Ahko, hennes Ahko. Men i underetasjen, under kaféen, hva som var der? Vaskeri. Det var vaskeri under kaféen. Var det mange som trengte vaskeri? Jo, da tror jeg Forsvaret brukte jo vaskeriet for å vaske sengtøy og sånt der. Nei da, det var i drift vaskeri der. Og det, jeg lurer på om det var hun Larsen, Anna Larsen som styrte, ja. Ja. Når du tenker tilbake, hvordan var det å være barn i Kautokeino? Nei, vi visste ikke noe mer, og vi var så fornøyd. Jeg har ingenting å klage i hvert fall. Hadde dere norsktalende lærere eller samisktalende? Det var jo begge deler. Var det. Onkel Anders Bongo, han var jo samisktalende lærer. Og han Larsen, han var norsktalende. Han hadde vi mye Alfred Larsen som lærer på vår klasse. Men vi klarte som det var norsktalende, men det kan vel noen ord på samiske. Men hjemmespråket? Hjemmespråket ble det samiske. Selv om mor din kom fra Nordreisa? Ja, mamma lærte samiske ganske fort, og det ble samiske hjemme språk. Ja. Så du lærte ikke norsk før du kom på skolen? Nei, før lærte jeg ikke. Lærte på skolen vel. Og så da tida fremover. Ja da. Ja, nei da, hjemme var det bare samiske prating. Ja. Hvordan var det? Du begynte å jobbe på slakteriet. Var du gammel da? På kjøkkenet på slakteriet? Nei, jeg jobbet bare en liten stund, en måned. Jeg var skal vi si, 19 år, tror jeg. 19-20 år. Noe sånn 19 år, noe sånn. Ja. For jeg gikk på husmorskolen, da måtte du være 19 år, 18 år, eller 19 år. Og det er derifra jeg kom, og da ble jeg oppringt slakteriet, og jeg kom på jobb dit på kjøkkenet. Og det, så er det sånn at jeg har ikke nei, jeg har bare ja. Og derifra jobbet jeg jo den måneden jeg skulle, for de stengte jo. Og så i mellomtiden så får jeg beskjed fra sykestua, og så søstrene. For hun hadde hørt at jeg jobbet der og på slakteriet, og jeg skulle bare jobbe. Og jeg måtte komme til henne når jeg kom fra jobben, gikk hjem. Jeg gikk der, så var det med en gang om jeg kan begynne på kjøkkenet som kokk der på sykestua. Og jeg sa selvfølgelig ja. Og der var vi jo et par år i hvert fall, men jeg synes det ble litt kjedelig i kjeller, for der var jo bare også hun som hadde vaskeriet. Og så var de andre når han kom og spiste. Så kjøkkenet var nede i kjelleren? Den var nede i kjelleren. Så vi måtte sende maten opp til pasientene. Var det kjøkkenheis der, eller? Ja, det var sånn heis at vi sendte i hvert fall maten opp. Så jeg jobbet jo en god stund, om et par år. Det var jo greit å jobbe der. Men så synes jeg ble litt kjedelig når man er alene der. De er bare der hver gang jeg skal spise. Og så da sa jeg opp jobben min. Men da i mellomtiden så hadde jeg sett at de trengte kokk i Alta på sykestua. Og jeg sendte søknaden til Alta. Og så sier jeg til søstrene at du skal bare ansette kokk med en gang når du får.
For jeg kan være på avdeling til oppsigelsen går ut. Ja da, hun gjorde det, ja. Og jeg kom på første etasjen og jobbet litt der på 14 dager. Og vet du, det var så trivelig. Jeg angrer nesten at jeg skulle reise til Alta. Ja, for der traff de folk. Nei, der reiste jeg i Alta, og der ble jeg sikkert 20 år. I Alta, alt i Alta. Jeg ble gift i Alta, og jeg sikkert 20-30 år jeg bodde i Alta, før jeg flyttet til Kautokeino igjen.